Ok, velkommen igjen. Litt info. Fredagen som kommer går ut. Dobbeltbooking. Jeg har et møte i Kristiansund, så vi får bytte det til onsdagen som kommer. I øvingstimene så blir det da forelesning. Mens for Kristiansund så er det akkurat likadan. Så det er viktig å notere i planen. Kommende onsdag, forelesning her fra 10 til 12. I tillegg så fikk jeg et spørsmål i forrige time angående innlevering av øvinger. Jeg konfererte da med min kollega i statistikk. Og vi kom fram til at det må være individuell innlevering. Men dere kan selvfølgelig samarbeide om å jobbe med øvingen. Hensikten er da at det er hjelp til selvhjelp. Ikke sant? Det å skrive disse tingene ned har en positiv effekt. Det er i hvert fall min erfaring. Jeg gjorde det selv når jeg gikk i Trondheim. Og det var alltid en hjelp. De tingene jeg skrev ned, de husker jeg. De tingene jeg skulle liksom huske av meg selv, de glemte jeg. For dere har ufattelig mye info som kommer i løpet av dette semesteret her. Ikke bare her, men også i andre fag, sant, samtidig. Og det å bare sitte og skrive det oppgaven ned, om det så er bare en ren kopi av en kamerat, så er det positivt. Det er bedre enn å bare si putt på navnet mitt, liksom. Så jeg vil unngå den effekten der, og tvinge dere til å i det minste skrive litt på øvingene. Som sagt, så er det også alle øvinger i faget her er obligatoriske, og det er også nettopp fordi at dette her er et jobbefag, og man kommer ingen vei hvis man ikke gjør øvingene i det faget her. På et eller annet tidspunkt i hvert fall. Ja, så det ble sånn. Noen spørsmål angående det? Ja. Good. Fått litt pepper, som dere sikkert har lagt merke til, på grunn av lyssetting og sånne ting. Fått også til og med pepper for mine grå powerpoints. Men ja. Dere får leve med det foreløpig, og så får vi prøve å gjøre det beste ut av det. Siste ting. Jeg kommer til å legge ut en øving nå, på onsdagen. Det er en rent teoretisk øving om det som vi har gått gjennom til da. Det er ikke så fryktelig mye teori i det faget her, men den teorien vi har, den er veldig viktig. For den er på en måte en grensesettende for hele faget. Så jeg bestemte meg for, siden det tar litt tid å komme inn i materien dette faget her, så passer det egentlig fint med å ha inn en teoriøving. Innlevering for den øvingen da, vil da bli ikke neste uke, men uka etter der igjen. Så dere får relativt god tid på å gjøre den øvingen. Og det blir mye mer som en repetisjon enn at man må... Ja, det blir mye repetisjon da, om hvilke begreper jeg synes er sentrale i faget. Og de følger oss hele gjennom... disse begrepene følger oss gjennom hele faget også, så det er viktig å ha dem på plass så fort som mulig i faget. Den legges ut, som sagt, på onsdagen. Innlevering. Ikke mannen som kommer, men mannen etter der. Sånn at det vi er i motfase med statistikk. Da er det alltid litt lurt da, å tenke sånn da, at det vi legger opp til er at den uka statistikkøvingen legges ut,
konstig på statistikk denne uka, sant? Med tanke på arbeidsinnsats. Mens neste uke konstig med det faget her i forhold til arbeidsinnsats, sant? Selvfølgelig så er det overganger, og man har ikke tida og så videre, sånt, men det bare sånn generell tips da. Da får man en veldig god balanse i begge fagene. For begge fagene er arbeidskrevende, og det er obligatoriske øvinger i begge fagene også, så jeg forstår godt at det kan bli mye. Da er det veldig viktig å være strukturert. Ok. Da tenkte vi skulle repetere litt i forhold til forrige time. Gjør det nå, for at som sagt, mye info, bruke litt tid på repetisjon er sunt. Sist gang så snakket vi litt om verdensbildet. Et type system som er designet for, og som ligger til grunn for, de aller, aller fleste IT-systemer i bedriften. Og det kalles for et manufacturing planning and control system på engelsk. Produksjonsplanlegging og styringssystem på norsk. Kort sagt så er det et MPC-system. Det består av et sett med moduler, som dere ser på PowerPointen. Det er ikke så viktig å se hva de enkelte er, men dere ser at, for det skal vi gå gjennom i detalj, men man ser at det er et samarbeid mellom forskjellige moduler som skal håndtere en spesiell oppgave i det totale planleggingssystemet. Sant? Og legg merke til det at vi har to ord her, planning og kontroll. Og det er veldig viktig å få med seg. Hvis vi ser litt på hensikten, så er da hensikten todelt. Først så skal vi sette bedriften i stand til å ta best mulige beslutninger. Og husk, det å ta en beslutning er i prinsippet det å planlegge. Men man tar beslutninger i forkant av ting som, i forkant av når det skal skje, sant? Så det som er forskjell mellom planning og kontroll, eller styring på norsk, er at styring er noe du må håndtere der og da, ikke sant? Mens planlegging er noe du planlegger i forkant. Så det er altså med andre ord planlegging og gjennomføring av plan. Et sånt system har som oppgave å gjøre begge deler. Så det blir viktig da å skille mellom når vi driver planlegging og når vi driver gjennomføring av plan, sant? Og det er da selvfølgelig hovedmålet. Og dette er et generelt system. Det er designet for å kunne passe enhver bedrift, sant? Og det er derfor også det er en viktig komponent i ERP-systemene, sant? For de sier at vi selger system til hvilken som helst bedrift, sant? Så dette er et ekstremt viktig begrep, og helt fundamentalt for faget. Vi begynte å gå gjennom hver modul, og den første var demand management. I mangel av et bedre norskt ord. Styring av etterspørsel. Den gikk vi gjennom, og management på norsk betyr styring, så hver gang vi nevner det ordet management, så har det med styringsdelen. Det betyr at det skjer lite planlegging der, men det er da en styringsfaktor i systemet. Og den håndterer prognoser som skal fores inn i det vi ser, den aggregerte produksjonsplanen og masterproduksjonsplanleggingen. Så det ser vi at det er piler som går fra demand. Så det
de to modulene trenger den informasjonen som leveres, og det leveres i form av prognoser. Hvor mye kommer vi til å selge de neste kvartalet, halvåret, måneden, og så videre. Og ofte så er det, og nå legg merke til, vi ser igjen beslutningshierarkiet, ikke sant, ved de stipla linjene som går horisontalt. Beslutningshierarkiet som var strategisk, taktisk og på operasjonelt nivå. Og nå er vi på strategisk nivå, det vil si et høyt aggregeringsnivå. Og det er også viktig, aggregeringsbegrepet er veldig viktig. Slår sammen familier av produkter, ikke sant? Usikkerheten rundt en familie er mye mindre enn usikkerheten rundt hvert enkelt produkt. Og den type styring og beregninger foregår i den modulen der. Og det er den første modulen vi skal starte med for alvor, også i, forhåpentligvis i neste time. Da skal vi lære litt ekstra statistikk i forhold til det dere allerede har. På andre siden så har vi ressursplanlegging på strategisk nivå. Det er rett og slett hvor mange lager har vi? Store beslutninger, investeringsbeslutninger på høyt ledernivå. Hvor ligger lagrene hen? Hvilke produkter har vi? Hvilke maskiner har vi? Hva er kapasiteten til de maskinene der? Hva er arbeidsstaben vår? Hvem har vi ansatt? Hvem har vi ikke ansatt? Sant? Den langsiktige planleggingen på ressursnivå. Og det omhandler så å si alt som bedriften har av ressurser. Og ofte så havner vi inn i en scenarioanalyse eller simuleringsanalyse for å få hjelp til å få fornuftige spørsmål om nye ressursplaner. Skal vi kjøpe en ny maskin eller ikke? Ikke sant? Skal vi ansette en person til eller ikke? Den type spørsmål tar jo bedriften hele tiden. Og det er ofte en større investering, så de ønsker ofte å ha en slags sikkerhetsnett på beslutningen sin. For den har stor betydning for resten av bedriften. Og der bruker man da gjerne simulering eller scenarioanalyse, what-if-analyser. Kjører da, tenker da, ser for seg at ok, hva hadde fjoråret sett ut som dersom vi hadde hatt en ekstra ansatt? Relativt vanskelige ting. Desidert færreste bedrifter har det. Mange ansatte på planleggingsnivå i bedriften sitter gjerne og leker seg litt med disse tingene her, gjerne i Excel, slike ting. Lager et lite regnestykke for seg selv. Prøve å finne ut om det er smart eller ikke å ta en større beslutning. Men det finnes også avanserte systemer for dette her, og jeg regner med at ERP-system også har det, selvfølgelig. Men legg merke til at det der er en planleggingsmodul, så det går på altså planlegging av området. Neste. Var det vi kaller for aggregert produksjonsplanlegging. Og legg merke til at vi ofte beskriver den modulen her på hvilke beslutninger som tas på det nivået. Så vi snakker hele tiden om beslutninger, så beslutningsbegrepet kommer tilbake til enhver tid. Så dette her er da en modul, en planleggingsmodul, hvor vi har putte inn visse beslutninger som må planlegges. Og det er noen former for beslutninger som er ofte uavhengig av hvor mange, altså hvert enkelt produkt. Mer på produktfamilie.
Og hører dermed da hjemme på strategisk nivå. For eksempel arbeidsmengde. Altså hvor mye overtid skal vi bruke? Hvor skal vi leie inn ekstra arbeidere i løpet av den tiden der? Skal vi bruke skift? Ett eller to skift, eller tre skift, eller ingen skift, ikke sant? I løpet av en litt større periode. Og legg merke til, om vi produserer Coca-Cola eller Fanta en dag, så har egentlig ikke det så mye å si på arbeidsstaben, sant? Om vi har 10 eller 11 ansatte som jobber i en sving akkurat da, har lite å si hvilken type cola eller hvilken type drikk vi produserer, sant? Så derfor så gir det mening å slå sammen produktene på det nivået der. Og derfor havner den type beslutninger på det aggregerte nivået. Samme gjelder da, man må på en måte ta med hvor mye man kommer til å lagre, og hvor mye man skal produsere. Ikke sant? For at hvis vi ønsker å si noe om arbeidsmengden, altså overtidsforbruk og så videre, så må vi jo se på hva de kommer til å jobbe med. Og dermed så må vi ta med de beslutningene for å si noe fornuftig om hvorvidt vi skal drive overtid eller ikke. Så med kommer da hvor store lagernivå vi skal ha på aggregert nivå over gjerne et kvartal, et halvår, litt avhengig av hvilken horisont det er. Og det samme gjelder da på hvor mye vi faktisk skal produsere av hver familie. Ok, det var repetisjon. Kjem inn med teskje nå, men når vi først har det da, så slipper vi å repetere så veldig mye for det. Dette her kommer igjen, akkurat det vi snakker om nå, kommer igjen i form av matematiske modeller. Så det å sitte og ha et eller annet bilde på dette her, har hørt om dette før, det er bare sunt. Ok. Neste modul, da begynner vi å gå videre. Kalles masterplan. Masterproduksjon. Den, legg merke til at det går en direkte pil fra aggregert produksjonsplanlegging til masterplanlegging. Det vil si at den inputen vi får fra aggregert planlegging kommer som input inn i masterproduksjon. Og er det noen som har en idé om hva masterproduksjon handler om? Det kalles gjerne MPS. Det brukes veldig ofte forkortelsene. På norsk så kaller vi det for masterplanlegging. Er det noen som har en idé om hva er det neste steget i planleggingen. Nå har vi altså, hvis vi ser for oss, så har vi nå da planlagt hvor, la oss ta bruseksempelet. Tenk at vi har laget en plan for hvor mye av hver familie vi skal produsere, sant? Vi skal produsere 10.000 halvliter da, i løpet av, ja, 10.000 hørtes lite ut da. 100.000 halvliter i løpet av et kvartal. Høres enda litt ut. Ok? Gir det en plan som vi kan faktisk begynne å gjennomføre? Eller, er dette her en plan som vi kan gjennomføre? Vi skal produsere 10.000 halvliter i løpet av et kvartal. Ja, husk at vi har slått disse typene sammen, sant? Så neste steg i
i planleggingsproseduren blir da å fordele i hvert enkelt produkt, sant? Vi begynner å splitte igjen. Enig? For vi snakker om halvliter, nå må vi begynne å snakke om hvilke type halvliter vi skal produsere. Er det cola, er det Fanta, er det Sprite, sant? Den prosessen kalles disaggregering. Og løse opp igjen, sant? Så det er en disaggregeringsprosess. Aggregering fra aggregert planlegging. Og det betyr rett og slett del opp det aggregerte nivået i de enkelte produktene. Hvordan skal man gjøre det, sant? I tillegg så kommer det et viktig begrep i det nivået her, hvor vi snakker om avhengig og uavhengig etterspørsel. Og det er veldig sentralt akkurat i den avhengig og uavhengig etterspørsel. Er det noen som har en idé om hva det kan være? Avhengig, hva betyr det? Nei, uavhengig. Uavhengig etterspørsel. Hva betyr det? Tror dere? Noen ideer? I en bedrift så er det jo sånn at man lager et produkt. La oss si at vi lager en La oss si at vi er en møbelbedrift, sant? Vi lager stoler, ok? Hva er det en stol består av? Jo, den består av 4 bein, en plate og en rygg, sant? I hvert fall den enkle stolen jeg har i huet. Ok? 4 bein, eksempel. 4 bein, så en stol. Nå skal jeg begi meg ut på noe jeg ikke kan, men ok. Hvis jeg har en etterspørsel på 10 stoler denne uka her, hvor stor er etterspørselen etter bein da? Hvor mange stolbein trenger da, hvis jeg skal ha 10 sånne, sant? 40, ja. Er det en sammenheng her? Det er det jo, sant? Hvis vi tenker at vi har etterspørsel på 10, så er det den uavhengige etterspørselen. Eksempel, 10 stoler. Det er den etterspørselen vi i prinsippet ikke kontrollerer selv, sant? Dermed er den uavhengig av våre beslutninger. Det er jo ikke helt sant, for vi er avhengig av pris og hvilken markedsføring vi kjører, sant? Men det er ikke vårt territorium. Den beslutningen har allerede blitt tatt, sant? Fra markedsavdelingen og salg. Så her er det snakk om hvilke beslutninger vi kan gjøre, sant?
Og det en beslutning vi ikke kan gjøre, det at vi klarer ikke helt å styre etterspørselen, sant? Den kommer som et krav eksternt. Det er kundene som avgjør om man vil kjøpe det eller ikke, ikke sant? Så uavhengig etterspørsel, styres ikke av oss. Styres ikke. Mens den avhengige etterspørselen er den etterspørselen etter komponenter, sant? Som vi får fra den uavhengige etterspørselen. Det blir da de 40 stolbeinene har vi kontroll på, sant? Okay. Har kontroll på. Og det var derfor den heter avhengig, sant? For at den er avhengig av den uavhengige etterspørselen. Kommer som en følge av uavhengig etterspørsel. Masterplanlegginga håndterer kun den uavhengige etterspørselen. Dette er helt vesentlig. Skal vi se. Jeg tror vi tar og fjerner det. Fortsette her. Er det greit? Fortsette her. Så nå blir det litt feil rekkefølge her, men det får vi bare tåle. MPS fortsatt. Håndterer, eller beslutter, kun uavhengig etterspørsel. Og det er helt fundamentalt. Så vi tar ikke med hvilke komponenter vi trenger for å produsere det. Nå ser vi kun på sluttproduktet, sant? Hvor mye kommer vi til å selge av sluttproduktet? For hvis vi vet det, så vet vi i hvert fall i en viss grad hvor mye vi trenger av hver komponent. I en viss grad. For at ta for eksempel en trøster, altså en propell, sant? Så har vi ikke all info tilgjengelig. Så det er jo litt sånn at det kommer jo informasjon etter hvert på hvordan den propellen skal se ut, sant? Hvilken vinkel skal den ha, hvilken diameter skal den ha, og så videre. Det bestemmes av kunden. Vi kommer tilbake igjen til det. Men det er fremdeles avhengig etterspørsel når vi tar sluttproduktet og deler det inn i komponenter. Så det begrepet er ufattelig viktig, avhengig og uavhengig etterspørsel. Og på masternivå så ser vi kun på uavhengig etterspørsel. Sluttprodukt, ikke sant? Og hvor får vi den etterspørselen ifra? Vi får noen tall. Ikke sant? Neste måned så skal vi selge 500 stoler, sant? Hvor kommer vi til å selge 500 stoler? Hvor får vi det tallet ifra? Riktig. Får de fra den her modulen der? Demand management. For der er det all prognose foregår, sant? Så derfor så har vi en pil fra
direkte fra demand management og ned til masterplanlegging. Ser dere det? Den pilen som går der. For vi trenger nøyaktig det tallet der. Og legg merke til nå er det i disaggregert, på disaggregert nivå. Det er på sluttproduktnivå, sant? Vi har ikke, nå har vi splittet opp familien. Så vi har gått ett hakk ned i hierarkiet, beslutningshierarkiet. Så horisonten er alltid viktig å ta med oss. Ikke sant? Er typisk på mediumnivå. Fra 2 til 4 uker gjerne. Sjeldent sett masterplaner som er lengre enn det. Hvorfor er de ikke lengre enn det da? Hvorfor ikke bare ta 52 uker med en gang? Noen som har en tanke på hvorfor vi bare har 4 uker og ikke lager en masterplan for to, ja. Ja. Riktig, altså feilen blir større, sant? Og jo mer usikker ting blir, jo mer gjetting blir det, sant? Skal vi bruke store ressurser på å planlegge ting vi egentlig ikke har data på? Gir ingen mening, sant? Så vi planlegger innen den horisonten som vi føler vi har kontroll på etterspørselen vår. For nå har vi disaggregert, sant? Nå er det på hvert produkt, og hvis dere husker den der nå, grafen jeg tegnet til dere i siste time, så husker dere det at spredningen, altså usikkerheten rundt hvert produkt, er mye høyere enn summen av alle i en familie. Så nå har vi liksom, nå må vi korte ned horisonten, hvis ikke det, så blir det alt for usikkert. Og typisk ligger det mellom 2 til 4 uker, avhengig av hvilket type produkt man har. Ok, så kommer jo det, begynner å komme til det interessante her da. Hvilke beslutninger er det vi faktisk tar på det nivået her da? For nå har jeg jo sagt bare input, sant? Input her er for eksempel en prognose, sant? For hvert sluttprodukt. Men hva er det vi skal beslutte her? La oss gå et hakk opp. Hva var det du besluttet der? Jo, vi besluttet arbeidskraft, ikke sant? Altså bruken av overtid og sånne ting. Når vi har bestemt det, så er det jo allerede bestemt. Så den biten slipper vi å se på her. Men vi hadde jo også to andre størrelser. Vi snakket om lager og produksjon, sant? Hvor mye vi skal produsere og hvor mye vi skal lagre. Men på hvilket aggregert nivå var det? Jo, det var på familienivå, sant? Det er ikke noe vi kan håndtere. Vi kan ikke produsere en familie i slengen. Vi har nødt til å disaggregere lagere og antall enheter for hvert enkelt produkt. Så det kommer tilbake til oss nå. Vi har nødt til å bestemme lagernivå. Ikke sant? Ja, det er beslutninger kan vi skrive her. Ok. Lagernivå. Men nå per sluttprodukt, sant? Og ikke per familie, sånn som det var i nivået over. Enig? Så her ser dere hvordan det hierarkisk er bygd opp også, ikke sant? Skal vi håndtere lagernivå, så er vi nødt til å håndtere produksjonsbatch, et godt ord. Produksjonsbatch. Et annet velbrukt ord for dette her er seriestørrelse.
begynte det å bli smått, ja. Ikke bra. Hva mener jeg med ordet seriestørrelse? Ok, så hvis vi var enige om at la oss nå ta bruseksempelet, som er et godt eksempel på dette her. Så hvis vi er enige om at i løpet av de neste to ukene så skal vi produsere 100.000 halvliter, ok? Det kom ifra den aggregerte produksjonsplanen på et høyere nivå, ikke sant? Så det er så mye skal vi produsere, men det der gir ingen plan, sant? Det der er en aggregert størrelse. Det er ikke noe vi faktisk kan gjennomføre. Så la oss nå si at vi har tre typer. Vi har solo, vi har cola, og vi har Fanta. Seriestørrelse betyr da hvor mange soloflasker, nei solo, hvorfor sier de solo, Sprite, solo, glad ikke jobbe i den, har fått sparken for lenge siden. Sprite, hvor mange Sprite-flasker skal jeg produsere i en sleng, sant? I en serie. Litt avhengig av hvor mange linjer de har, selvfølgelig. Men da, det kompliserer verden, men likevel, her er det seriestørrelse, sant? Så si for eksempel 100.000 da, 40.000 der, nei det var litt mye, 20 der, 60 der, og 20 der, ikke sant? Og la oss si at dette er etterspørsel. Ok? Ja. 10, 10, 40, 20, 15, 5. Så dette er uke 1, og dette er uke 2 etterspørsel. Det er den etterspørselen vi får fra disaggregeringsprosedyren. Vi tar det totale tallet, 100.000, deler opp i spesifikk etterspørsel for hvert produkt, for hver uke vi ser på. Nå kommer da spørsmålet. Skal vi produsere 10 i uke 1 av den, eller skal vi produsere 15 og så 5 i uke neste? Dette her er jo bare etterspørselen. Skal vi holde lager eller ikke, sant? Så lagerspørsmålet kommer inn som en viktig, vesentlig beslutning her, om hvor mye vi skal produsere i første uke i forhold til neste uke. Og det er det vi mener med lagernivå og seriestørrelse. De henger sammen, sant? Avhengig av hvilke seriestørrelser vi kjører i første og andre uke, så får vi annet lager. For vi lagrer fra første uke til andre uke, ikke sant? Men legg merke til at jeg holder på å gjøre en ting. Det er synd det ble litt... Vi har et begrep som kalles for omstilling. Omstilling, hva er det for noe? Noen som har en idé om hva omstilling er? Omstilling? Hva vil det si å omstille i produksjon? Det betyr å skifte fra ett produkt til et annet, sant? Nå produserer vi cola. Hei, stopp. Nå skal vi produsere Fanta, sant? Den omstillingen har ofte en kostnad ved seg. Den har ofte en tid ved seg. Det tar så og så lang tid å skifte fra cola til Fanta. Ikke sant?
Og den omstillingskostnaden, jo oftere vi produserer, altså jo mindre sånne seriestørrelser vi har, jo oftere må vi snu, er dere enige? Hadde vi produsert 1000 10 ganger, så hadde vi måttet skifte mellom Sprite, Cola og Fanta i hytt og vær, så hadde vi fått mange omstillinger, enige? Ikke sant? Da hadde vi fått mange omstillinger. Med andre ord, da har vi sløst tid, dere enige? Vi har sløst tid. Kastet bort tid med å sitte og vente på at vi skal skifte fra et produkt til et annet. Så dette er et sløseri. Mens hvis vi har store seriestørrelser, så kan vi produsere jevnt lenge på samme produktet, men det som skjer da, da havner det mye produkt på lager, sant? Så her ser dere en avvending mellom i det ene kant, ene enden, just in time, hvor vi ikke har lager i hele tatt, da betyr det veldig, veldig korte, ekstremt korte serier, nemlig bare ett produkt per serie, sant? Kontra i andre enden, hvor vi lager alt til lager i første periode, og så slipper vi å produsere i de andre periodene. Da har vi kun lager. Og så har vi alle mulighetene imellom, sant? Litt lagring og noen omstillinger. Så omstilling er en beslutning vi må ta høyde for. Det har en kostnad, og den må da balanseres i forhold til kostnaden på lagret. Masterplanlegging handler om å prøve å finne planer som minimerer kostnaden rundt bruk av omstilling og lager. Okay. Den ligger også svært sentral i hele planleggingsprosedyra, og det er kanskje derfor den heter for master. Ikke sant? Vi kommer til å bruke mye tid innenfor den, ser på hvilke modeller som ligger til grunn for å minimere disse kostnadene der, som er på en måte, enten så har du høye omstillingskostnader, eller så har du høye lagerkostnader. Og man må gjerne ta et valg, og vi ønsker da å finne det valget som gjør at totalkostnaden blir minimert. Ok, da tar vi en pause der til kvart over, så går vi videre ned til MRP-planleggingen. Ok?